Ja. Jeg må gjøre et innslag i det. Ikke til at du må, men jeg kjenner det av min hjerte. Og i min hjerte. At jeg har en bådskap som friskor og som viktigur og som faktisk kjenner og har kjent fyrr og øye i min hjerte. Som fotler av, min hjerte fyllt av, og som jeg må bære ut i det, i Jesu navnet. Herren så salva min munn til at tåsa og salva tunn i øyro, og til et hjerte og gjøre til mottækjeligan fire, sunnen åre og Jesu navnet. Og hjelpa meg å bære det rett fram, at du må skilja det vel, skilja det rett, og at få egen i opplekten fyrir snir, hvordan viktig det og Jesu navnet. Amen. Hikk, grunnstøye under sin her, som jeg vil si at det ta større bøy, ta dobbelta kærleiksbøy, som vi kallar det. Matthæus 22. Fra 36. Fra 35. Øyn av tøymon som var en laukønur, spurte han ta en spurning, frostande han og siande, Mostare, hverst hitt større bøy i laune? Jesus sier vi han, du skal elska Herren god tøyn vi öllun hjertatøynun og vi allare saltøyne og vi öllun hoatøynun. Hette det fyrsta bøye, at du skal elska Herren god tøyn vi öllun hjertatøynun. Så sier han, hette et fyrsta og større bøye. Og hitt anna, ta nasta, the second, hitt anna lukt tøy, du skal elska nasta tøyn som sjálvan til. Og hesum bovun hongur öll og profetaner. Fyrst at du skal elska Herran godtun. Elska Herran godtun. Hvordan elskar vi Herran god okkara? Kunne du spyrja til? Jo, Jóhannes forteller okkur til, og Jóhannes 15. Eller Jóhannes 14, 15. Om tid elsker meg, halde båmøyne. Om vi elsker Herren, så skal vi halde hans herre bå. Godt nok sier han til at et nytt bå djevjetikon. Han øynfaldar det, òsni her i Matthæus 22, han øynfaldar til tudjo niri 2. Og egentlig då vi da sutja til at öll til tudjo søylast og jøgnon hese 2. Du hikker du på at det tudjo båjene, så det fyrst du troi til at du skal elska Herren godtun, ongan annan godheva, og alt det her. Så kjem det fjaura til halda kviledein, så kjem det 5. fægir maur, og så det langer ut til nastan. Ikke drive hår, ikke ligva og alt det her. Men alt dette gjerst du ut fra tog at du elskar god fyrst, at han tøyn god, at du hever vi han a gjerra. Tøy elskar du han, og tøy elskar du til nasta. Tøy hatt òsne ræfylgjan som Jesus setter deg fram ui. Ta fyrsta at du skal elska Herran godtøyn. Ta nasta hesum lukt, at du skal elska nasta tøyn som sjálvan til. Og hesum bovun, hongur öll laun og profetaner. Lett okkur nu færa til Jóhannes 3, fyrsta Jóhannes 3, 20. Jóhannes vil kalla vår kærleikans apostel. Jóhannes brøven et her, minner dykk nå at det er hors fra opphavet, ja, god til ljøs, og i hånden alt sånt ikke myrskur. Minner dykk nå at det er bøye som han vil give okkon, vi skulle elska hverandre, elska hverandre, elska hverandre, elska hverandre. Men han hever òsni hette her hendan balansan, og til det som jeg vil komme inn til hendan balansan. Tog at du kan ikke sige til, andre kan sige til, jeg elsker god, men legg ikke andre med nasta. Andre kan sige til, og andre andre kan sige til, at ja, men Jesus gav oss bare kærleiksbøye. Ja, jeg velger kærleikan. Jeg velger bare til å være gauur vi ødel, men du sart mittel fingrarna vi auratvise, og du legger du sart ikke størst på sint, hverst ut hun egna løyvi, etla ikke brauertøynen,
Nå jeg syss at det er borster. Vi skulle bare være fri, alt smøylast, alt godt, så ræver kærleiken, nå det ræver hykl. Du føyer alt under teppet, og det ræver hykl. Og hykl er ongan til sann kærleiken. Leser du kærleikans kapittel, 4 Korint 13, så stender her i vers 5, at kærleiken fegnast og i sannleikan. Låt jeg kunne lese det her først, ettersom vi kom i nata. 4 Korint 13. Kærleiken fjeller ikke det ved liggen og synd og hykl. Han fegnast hvis sannleiken er her. Sannleiken. 4 Korint 13. Fra 5, eller fra 4. Velvild ber longe iver, longe, ber longe iver vi, kan man säga. Og er blod, velvild er sannur kærleiken fra hjertan av. Velvild øvundar ikkje, velvild bredjar ikkje seg sjálvare, er ikkje oppblasen. Ber seg ikkje av sømlian i ætt, søkjer ikkje sitt egna, vir ikkje lattlian i ilska, hugsar ikkje ilt, fegnast ikkje ui misgjer, men fegnast ui sannleikan. Så sannleiken hever vi til å gjøre, a genga ui Guds bovun, a vera en gjerare årsins, at Jesus sier veveren, sannleiken og løyve. Veveren er det som du gongur, sannleiken er det som du har fotler av. Det er hans åre. Det er det at du er en gjerare årsins. Halleluja. Ja. Og Anna Jóhannes brev, 3 Jóhannes brev skilta. Vers 4. Jeg har onga større frøye enn at høyra, at bøtten mine genga, ui, sannløyga. Tøy sier til veveren sannløygen, og veveren tan veveren til gonger av, til å være kommet inn av veien, til å være kommet inn i trunna, og å være en gjerar i årsins, ikke bare en høyrar i øynans, og her vi svitja til sjálvan, som Jakobs brev tås her om i kapittel 8, nei, en høyrar og en gjerar. Ikke en gløymen høyrare, lukka som en som fyrir inn i speklasar og straks gløymer hvordan han sa ut, men en som speklasar, speilen er Guds ord, speklasar og ser sannløykan og ta røyne ved hans hjärsta og han fyrir ut og inner, gjer. Vi er en gjerar i årsins. Det er hetta at vera at liva rattvist. At liva rattvist til å genga i venon og genga i sannløygan. Tog stendet det her at fegnast ikkje og misgjer til synd. Hva er så kontrasten til misgjer til sannløygan? Man kunne tro kontrasten til misgjer var rattvise og høylaløygan, nøy til sannløygan. Til å være en som kjenner sannløygan og er en gjerar av sannløygan. Sannløygan er Guds ord. Nå motfører til 1. Jóhannes 3 her som skulle lese Jóhannes. Det er egentlig det sentrale verset i Øtlund. Alt dette vil være ved underbygninger og underrett her. 1. Jóhannes 3, 20. Og i hæson er det bøten Guds eisøyn. Eisøyn til å si skjønnlig, åpenber, skjønnlig eisøyn, og bøten djevelsens. Hver som helst, hva sier han så først? Hver som helst du gjør ikke rattvise, er ikke av gode. Og så sier han nummer 2 hvert, og heldur han som elskar ikke braursøyn. Nummer 8, elskar skal du ha en god tøyn av alle hjertatøyn, alle alvetøyn, alle viljatøyn, og så videre. Og andre hesen lukt, elskar skal du nastatøyn som sjalvan til. Hvis du datt ned i en flikkvara og lent i øyne og vært her og i isolasjon og i ara vois, kunne du ha samfunnet med god ønsmadler? Ja, det kunne du. Du kunne, vi har kjennet god og heva han innanborda, elskar han ønsmadler, eller du har vært hapsaver i Russland, eller Kina, og korder i
fangsel og isolation, 2 år, kan du elska god her? Sjåvande kan du det. Vi at elska sannløygan. Vi at halda det fra Rættvísi. Vi er ikke ilt at hugsa. Vi er prysa honom og ikke prysa til illa. Vi at ikke bebreida honom, men elska han. Fra tunne hjärta. Det og verur nummer 8. Men her et annet som øyla viktig øysene. Og som øysene viser hver Guds bøten og hver djevelsens bøten. Men nummer 8 hver som helst du gjør ikke Rættvísi, ikke av gode, til å si at Guds bøten gjør Rættvísi. Hva det til å gjøre Rættvísi? Det at liva rætt. Halda det fra synd. At, ikke bare halda det fra synd, men gjøre Guds bøn. Ikke ligva, ikke stjæla, ikke driva hår, heller ikke hjertatunnen. Ikke vilja det. Tog at du vilt elska og toknast og hevast, heva, til den himmelska fægir. Gode. Men så nummer 2, og det viktigt, og det skulle vi tekka vi. Oi heldur han som elskar ikke braursund. Elskar du ikke brau? Nei, jeg elsker ikke brau min. Han elsker ikke. Jeg faktisk hæt jeg ser. Så du ikke gode. Så du gjeldende. Så viktig det her. Til å løse her, her vi gjørst en vaskal. En vaskal. Dette skal balansere. Rættvísi, det at elska god. At gjøre og inna og elska rætt. Og høylagt. Og gjøre. Nå, jeg anstryk forresten, jeg kan ikke at her. Jeg elsker ikke at her. Hva dette vekk fra mer? Du har hatt høyere ikke gode. At det anstryk Guds egen. Jeg vil ikke at her. Det rætt. Det skal du. Men det her som heter kærleiku, ja, det altså næstakærleiki. Det første kærleiku til Guds, det neste kærleiku til det neste. Hese bæði må vera vi. Hever du bæra Rættvísi, og du byrjar her, men som fra løyer, så får du hæta, og ikke elska ånder, slett ikke, altså det vi hjersta gjerra. Det støvan uten hjersta, så kommer avjavn var her, og det kommer en hattle, og det var holdt seg der genga, du gløyer, du får det av. Og så måste du komma till Guds och gjort att du är sint. Han ser ju nöj till du och vaska där. Men han ger där också några vällöjningar, några rättlöjningar. Ja, det var att du älskar inte hantan. Du älskar inte hantan. Du var rönt faktiskt för en häta. Ta du i myskrunnen. Jag kommer inte vitt där ut här. Men som löjs det. Vad du heter, hvis du bara har lagt avhersla Rættvísi, men har se med fingrarna vi tog som att älska till nästa. Hette så det överta. Ta du se med fingrarna vi Rættvísi. Är inte farligt. Allt för friskilt. Hette vi se och i flöjtande grad till ta stora guldmedaljerna och i meinhöjden och i färgen. Det är man ser med fingrarna vi synd och i samkomne. Akkurat smånchi. Og så snakkar man om kærleiku. Alt standur smulast vi krossa om bøynun og spela så fitt og snakka så ræla blutt og alt dette her. Ta det ferdig det av hinvegin. Ta sier man seg elska, men ta det ikke langt kærleiku. Ta det lauter og hykler og hyklaraskapur, lataraskapur. Det falskt. God ikke vi ut i heltur. Tu skal hetta javnviga. Hetta må javnviga. Fyrir at det skal høyla skal være sunt og rætt. Og livet du i gode dagliande, så, og du fern av kaos, og annan først tog at du
Du sagt lett på sint. Nei, du tror bare på kærleikan og nøyen og alt det. Men så livet du ikke, du rønser ikke til sjølvan og heller ikke sint borster. Du tåler og flenner etter det og løyver det og tåler det. Og fører det fram. Mittelen annor. Du blevet simpelthen en utøysar av sint og avrattvise. Sjåflon, søvon og ditten og datten og ljauten tinkon. Og du flenner etter ganske tjauarøye, snøyte og du bektalar annor. Det ser god øysene. Til avrattvise. Til avrattvise. Det her var ikke gode. Jeg må finne at det her som vi skal lese. Tid minnast at det stender i Romerbrevnen. Romerbrevnen 14:16. Til at kongadømme Guds ikke mæter å drekka. Det ikke av sånn her høyme til naturlige. Men hva det? Rættvísi og frigjør og glede og i halvandanen. Det begynner vi rættvísi. Og det rættvísi i verset. Men den rættvísin kommer, hun blir etablera. Hun blir stavna. Vi trygg Jesus Krist. Og her, og i tog ganger du fram etter. Men det må ikke bare være trygg utan gjerningar. Bare trygg som øytest er være trygg, men deg. Så du som deg i Sardis. Det ytest av livet, men var deg. Du måste være en livande, en daglig gjerar i årsins, ikke en høyrar i øynans. Og her vi svitja til sjølvan. Det burde vi lese etter nå. Men vi leser her i Romerbrevnen 5:8. Tessvegna, verande rættvis gjørder vi trygg, heva vi fri. Vi god, gjøgn herra varan Jesus Krist, rættvis gjørder vi trygg, så sånn rættvisa støvan etablera, stavna, kommer nu rættle. Den rættvisa støvan, hon at du i Kristi, vaska av hans blaue, gjør du rættviser, vi trygg var han, vi trygg var hans fullgjørda versk, vil du gjør du rættviser. Du var ikke rættviser og en, sånn du var religiøser, eller kav høyen, og et sintut menneske. Her, vi ødelyka i for tog, vi må komme omveis Golgata kross. Kross Jesus Kristus, vaska i hans blaue, vi hans blaue. Vi har gjort rættvis. Og tan rættvisen gjør vi fri. Rættvisen nummer 8, fri nummer 2, glede nummer 3. Atto til Romerbrevet 14. Kongadømme Guds ikke med å drekka, men rættvisen nummer 8, fri nummer 2, akkurat som Rom 5:8, rættvis gjør det, vi trygg har vi fri. Rættvisor, så var du fri. Men også ut i praktiska, at livet heter ut, så måste du leva i rættvise, ikke leva i synd, så var du ikke fri. Så sånn aufri. Hvor er sånn aufri? Jeg kan det sjálvan. Det rætt? Lever du rætt? Elskar du god av hjärsta, allen vilja, allar saltun så gjør. Og elskar du det nasta, eller du varne heta, så kommer aufrier inn, og han aufrieren i andan. Du føler han i andan, og du at anden ut der, halve anden, okkur knuiper, okkur røyver, okkur poiner. Men tar du fast alt oppgjørst, bæði vi god og vi til nasta, så frigjør. Rættvis gjørd, vi trygg har vi fri. Og hever du rættvise og fri, så får du glede. Rættvise, fri og glede. Og de som bare snakker om glede, glede nummer 8, glede nummer 2, glede nummer 3, men ikke tåler rættvise, ikke tåler avtale om synd, ikke, og kalla det hætur og alt det der, til et hyklare pakk. Om skiltet sier så, men det det. Det et hyklare pakk. Du måste tåla alla tale om bæði rættvise vi trygg, men også rættvise i verset. Rættvise i verset. Og det var det som vi løser her i 1. Jóhannes 3:20. Nå har jeg atter ikke på det. Og i Jesu er bøten Guds ei søgn og bøten djevelsins. Hver som helst og gjer ikke rættvise.
Gjer. Hva det här gera rättvise? Det är inna. Utföra. Du måste ha rättvisar gerer. Du måste vara känd som en rättvisor personer. Här är rättvisor. Du vill inte sviken, han löjer inte för dig. Och du har han inte bäktala annor. Nej. Han bäktalar inte annor sådär när. Han kanske det är något helt annat att konstatera ett ting som alla vita. Alla känner den personen, den allmänna personer och alla vita det. Men för att rensa luften och säga vad det skapar, vad det skapar, vad det kommer åt. Vad ska standa kvar för att rensa alla egen och vaska dig. Till att säga, hatta här som han och han gör det är orättvise. Han gör det ändå i Jesu namn. Det är att sätta tingene skapa mat. Och gärst du det, och du har sannlökan ute i, och det höjla av att vita att det som man säger, det är pura sannhet. Och du har det i andan, fra andan, och du känner till andan att du ska säga det. Så är det inte en häters gär på näkra matta. Nej, det är kärleiku till Guds. Att du och kärleiku till att du älskar rätt. Du heter kvann lignar ve och du älskar sannlökans ve. Och du ändå älskar allt här som vill dolka i allt här som vill för fram och du spolar det hela runt. Vi säger sannlökan om det. Och så kan det gott vara till att du kommer ringt år av sån här. Det var en rikva för folk som släcker skilt det som du säger och till allt sån här motivet kan bara vara hätor. Du vet fallt och fallt inte fri vid sån här. Inte fri. Får jag inte fri. Får jag inte fri. Hvis inte att du vill rättvis folk och älskar rätt så att ha fri vid tog att orättor och orättvisor vill avtala. Ta fri vid. De som jag känner som älskar rätt de var fri vid tog att orättor vill sagt och vill orättor och orättvisor vill sagt för orättvisor. Att föja allt under ett störst teppe och ongan det säga näka. Det kan inte vara näka annan hyggl. Och det kan gå näck för sig av Tyskland i färgen. Allra helst och i ödlun samkommun. Hygg. Så det Första Jóhannes 2. Första Jóhannes 2:9. Han och säger att han är i ljusen och hatar brorson. Är i mörkre ända intill nu. Hatar brorson. Hvis du hatar brorson så inskjer du honom ilt utan i hjärsta. Att hata brorson, du bör inte hata brorson för om du bäst honom en skarflonjo. Eller du rattlöjran. Eller du slashtan så det kan pojna han i öra voice. Men egentligen frukten av det är att du kommer på rätt kaos och på rätt köl. Jag har varit flanktur av vid åren hvis jag ska komma huxa om det alltså av hela och mannen trimon som jag kan komma tankar om. Trimon som jag kan komma tankar om. Och kvar utav punte och kvar utav gammal ofri jag tåsar inte vid den personen och en 20 år. Helt mig bara väck. Jag fick ilt. Jag kunde ju färna hata, men får inte hata. Jag visste inte att hur säger han det här? Hur var han så stöver i ansökningen? Och men det var så, jag fick så ilt av det. Hur fick jag ilt av det? Det var sannolikt. Men så 20 år sedan
så har jeg lært av sånn her. Jeg riser jo på om nekka, jeg var kommet jøgn og nekka. Den endelige frukten var at jeg var blivet styrstor, etableravur og sterskur og avvis ting norstum ikke langur. Hva spør det til? Og kvett, så kunne jeg, og så tar jeg prøver jeg spåre det atter, så var grunden til at jeg var kommet på Rættvísi, til å være årene tjatt i mannen. Hina for han skjelte i av, hina for han så noen år ut i her. Du har ilt av det, akkurat som tar en muslinger for sandkåten ut, til pøyner. Han får ilt av det. Og han egentlig, han røyner at slappe av etter sandkåten, muslingeren arbeider ved sin sandkåten og i Aravis, og hva skal det bli til? Det blir til en perlo, således perler kommer til. Der finner du nere i havsensbottene, og i munnen av muslingen, eller sånn du varst, som har en sånn munn, du åpner munnen, og så det en jo her. Perler. Perler. Halleluja. Halleluja. Og så det det her at God kan lære til nekka, og det var et som jeg sier til at God at det her jeg må først være telefonen ja. Jeg gjør det jo en telefonen ringte, og så gjør det jo en 17. part som var en halvandet timme lenger. Men nu skattes det. Jeg fikk ikke gønt det, så at jeg tar ikke sammen om her. Her 2 viktige ting. Viktige ting. Men legg mest til hver det begynner. Det begynner ved at du har sannan kærleika til Guds. Det det begynner. Og hever du sannan kærleika til Guds, han først til at du har møtt honom, varst du. Som det stender her i 1. Jóhannes brev 4. Nøyjan. Vi elsker han, til at han elsker oss først. Altså vi lærer at elske, at vi vil oppleve hans nøye, hans sanna kærleika. Det ikke sann kærleik utanfor Gud. Og den sannaste kærleiken har vi oppleva fra gode og fra sånn trúgvandi folki. Til her du opplever sanna kærleika. Alt annet kjøtligt, alt annet egentlig egoistisk. Men det her, og vi vet, som det stender her, og i 1. Jóhannes brev, jeg vet ikke hver, men det stender her, at lät man ikke elska i året og i tungo, men i sannløyka og i verset. I sannløyka og i gjer. At det skal være av sånnon. Av sånnon, og jeg trykker tog at sannur kærløyka og i måte okra nasta, til at djeva øynene og kvarjon til som han har bruk for det. Til som han har bruk for det. Vi var øyne for noe inn i fokla for å vittna av. Og her var en rævelig spottar som ble ved standa framfor meg og flaksa og flakra. Og jeg følte faktisk at han har gitt en anda som han spotta i. Og satans badne av en gjerarver. Og det skulle bare bli diskusjon. Og han lursta ikke en gang og gav oss slett lov til å ta seg til å neka. Og Arne visste av, så tog jeg ujan og helt honom bare framfor meg og skjelte han av. Jeg visste nesten ikke av hva det sier. Onken ville tro at jeg gjør det i kjøten og at jeg var rævlig av borskur og hætorsfotler og øntor og kvæt void Jeg kan ikke si annet enn til at jeg gjør det av nei og altså fyrir gode som han spotta i og vegna til støv som han var i. Jeg sier nekka av tog som sier hva til at du kanst ikke her, du måste ikke her. Du kanst ikke leva sånn her som en satans baden, du får fortaptur.
Håper jeg til rikker nu, også. Jeg halde ljau i betet, så jeg har vi til av brinken her. Og det var ikke hætur. Det var det ikke. Det var, tar som var sammen vi, tar finker så ilt av oss ned, og så stod at tog i søytene, så kom en som hadde Nico Verhøf fra Sveis, og en gøte evangelister, og bibelskolelærer og alt mulig. Han kom her av Vidja, og vi fortalte at det som var hent, og tar vant av hikk, nå finner vi en utanforstandande at døme om det her. Vi fortalte det så akkurat som det var, og så var tøgn, og han hukte, well, he probably needed that. Og så gapa av hinner. He probably needed that. Hatta var sikkert akkurat det som han bruk for det. Jeg gjørte mannen noe. Jeg sa rævlig ut. Man kunne tro det var så ytler at jeg nesten hei en ytlan anda, har jeg anker sagt. Så løyst våst. Jeg fri i hjertan og er en mean atana, og det er vi nu våsne. Jeg hatt ikke mannen. Iver høver ikke. I yngst ikke hans øyledgjeng og glætan, iver høver ikke. Men han skulle ikke slippe spotta mun god. Og han skulle ikke slippe færre i helvete utan å få med å gjøre. Og utan at, vet du, at snakka vi til man, ta nytta jo ikke. Annars kunne vi færre, det kunne vi godt ha gjørst, eller gjør de bare det som jeg gjør det, at det tog i en trøy og en riste han til kjelte han av. Det gjør de så. Gjør det til hun kan skeia, ikke til øynast av pette. Var det en hæters gjer? Nei. Var det vold? Det var det ikke en gang. Så tingene er jo ikke så svart kvoit som det halta. Det er det ikke. Og et annet som jeg husker om, som til døvs som jeg vet ikke, jeg kan bare ta seg for meg, at nå tar jeg stand i oss ned arbeidene under god og fire god, men oi tøy, bor øysene og jeg sitter hennast og er færre gengande og i oljeklæven og gommestøvlen, hus og hus og hus og hus, kvann leier det og i et halvt annet år, hvert hus i fargen. Det kommer fra en kærleiku til Guds, men det gjør utslag og en kærleiku til min næsta. Det er ikke så at jeg stand til å klemme folk og snakke og alt det der. Nei, jeg elsker deg og i verste og i sannløyga. Jeg færre gengande, vi må egna bilen først køyrande, bygd at den har bygd, sløyte bilen opp og betale alt sjálfur. For jeg ongan stuðul for nok som helst. Og så gengande jeg sted. Og hva får jeg? Jeg får bare spott. Spott! I mine støvun det således at hvis det hendur at noen personer kommer inn av min vei og eter seg inn av meg og kommer bare inn av vidja meg og alt det der og knapplig så venter han seg og stiller seg framfor min ansikte og røyner at stinka pøyler og fekter meg nyer og legger meg en tjenest inni som eller kommer inn av mitt liv til vårt. Og man har gått alit, og man har folk lir og fittor, og vinna lir og elskande. Ta i det kommer til skarpskjeringar. Men her det en spørninger, dette Guds baden eller ikke? Hva det for en mævur? Og ta i skal velja, skal Anna verjast, eller skal Anna skejast, skal Anna vujja, hva skal nu standa? Ja, onkel vil sagt, läppar som luft, det kan ikke. Jeg sånne sammansettur. At jeg varst kvært. Hetta vujjer ikke. Hetta fyrir ikke fetan.
Det som god giver meg å gjøre, og min intakta støva, og min klettfasta trygg, det egentlig var det til at så ord, og så holdninger, så ting inn, og det ikke så absolutt. Du må prøve å lust etter hinner sjøyene, om det ikke Jahve i stedet for Jehova. Og om det ikke synder samansett, og synder av de alexandriske, og synder av de antiokiske, og synder sånn som ESV det. Jeg synder sånn som en åtler på veier. Og alt dette her. Det nå så svart-kvitt som du alt av være? Altså, hadde pura svagt. Du får sånn vitt der, og bla bla bla. Så sånn rundt vi kommer til å få med at du varst. Og fra utgangspunkten så har han lært meg hilde til at han var og en vihaldsmæver av King James-bibelen. Det var han så bare slett ikke. Ta hender altså til. Ta hender altså til. Og ta i det som var hent. Ta i så hette var hent 3-4. Ta hender altså til. Man teker år som hetta tilsyn. Titus 3. Tudjo. Det fra nudjo for jeg får sammenheng. Skudja faviskutar spurningar og attartøl og trætur og strøyingar lovuna til det av gagnlig og fafongt. Og en mann som en renglærare etter hina fyrste og og avværing avvis. Det som folk som du skal heldur avvisa. Vitande at han som slukur rengvargur og syndar verande dømfeldur av seg sjálvun. Og han skriver om at det til Timotheus. Om falsklærere, hvis jeg kan finne det. Nei, men han skriver om det til vårt. Om falsklærere, at støyta der ut. Og det sier Bibelen flere steder. Jeg har ikke funnet det, men hikk. Hikk hva Paulus sier vi til Matthæus at han skulle gjøre det her som han var pastorer. Tøyr som synda, harsta, framme for ødlun, at røyste med øttast. Og i samkommende, harsta, framme for ødlun med en ødl høyra, det som synda, det som livet synd, her vet av man, allmänt, men öll høyra. For at annars skulle øttast. Det gjør vi ikke. For det skal kastast ut. Gjør man det det? Nei, det gjør man ikke. For man elskar ikke god. Man elskar seg sjálvan. Og så spelar man som man elskar som nästa. Så elskar man ongan. Tøy hvis du ikke elskar god først, så elskar du ikke næsta. Så har du først vi godt å gjøre. Og til nummer 8. Legg mest til nummer 8. At du lever høylagt og rettvist, det måste du. Anna det som lukt, og det er viktig, men det nummer 2. Du skal elska næsta du som sjálvandi, det skulle vi så. Og heta vi, ja, så vi det myrskunnen. Så vi øya det elska. Og det vilja vi gjøre. Hvis vi har vi god å gjøre av sånn. Og så hette vi sett fram som 2 eikjenner om godsbøten. De gjør rettvise og elsker braursyn. De som ikke gjør rettvise og ikke elsker braursyn, de av djevelen. Hatt 2 eikjenner.
Hever du ått, så vil du hava hitt. Manglar anna, så dør hitt. Du hever anna kvart bæði eller kvargi. Men næstakærleiki kan koma til skjøntar av meir enn ein hatt. Til jeg tror på at man gjever øyne for en menneske til som de har bruk for. Øyne tørvande menneske hetta. Øyne brastnun, herdavun, syndara og et anna. Men til fra hjertan til og Herren ser og Herren kjenner, hva du innskjer vi kommande? Hva du innskjer vi kommande? Vi tar et innskjer. Alle mennesken godt. Vi tar et innskjer alle mennesken frelsuna. At jeg kommer kjenne henne øyne sanna god. Og søkken Jesus Krist. Halleluja. Det er det. Djevelen vil komme vi en fettlo. Han er alltid snuen, snifundyr. Han vil få Guds tjänare fra han arbeider alltid ut i kjenslulia. Djevelen han arbeider ut i kjøtliga. Og ut i kjøtliga kjenslene. Og han vil manipulera tuna kjensler. Og han røyner at få til å få ringa samvusko av ongan i middelen til og ongan person. Og fyrir å få til borstur fra til den første støvu og i gode og under gode. Det er det som han alltid gjør. Du blås for ytler her. For ytler. For ytler. Men sannløysen er tann at vrøye vi grunn ikke sint. Og Efesus brevet 4:26 sier, vær i tid fyrstner, men sint ikke. Og det er noe som jeg har røynt, finner røyna og sanna. Fløyre ferier. At og i en kamp så løyper jeg ur mer. Og jeg føler det egentlig i andan. Og folk halda til at vi til at man var så ekvislig og vrøyer, så var man i kjøten. Men da jeg ranser som jeg selv, så var det noe som jeg følte i andan. Og tan vrøyefulla handlingen var egentlig en handling ut fra andan og i andan, en andlig gjer, en andlig gjerninger. Hoksa der til. Og for jeg var rævlig anfekta av det her. Og akkurat tror jeg viker. Så kom god til mun og gav meg. Han bæði meg bare åpna, lette opp her og åpne her og les. Og så leser sørste kapittel til Nehemia. Nehemia var kommet heim her, og han har haft et rævlig i arbeid. Fortjent av han måtte berge hava svør i håndene og bytja vi hinna i håndene og så. Men så kommer falske som han har gjort det til 4 og det hadde svit i herran. Mennene hadde gift seg vi høytnum konen og bøtnene tjataumon dotto ikkje hebraist
Det tås av malet tja astod og ditt og datten. Og det Nehemia som god er valgt å bytja opp at murar Jerusalems. Han er jo, og då Sarskos han bæ her, han var skontjare kongs, han bæ innan tanna om god måtte djevnen gautaka og i eksjøen kongs. Og han fikk det, og han fikk løyvesbrev og pengar og alt det for å gjøre til fire. Og hvordan han får røyan de her om nottene, han kanna alt, og så fikk han ekkert hjelpa seg. Det er en rattviser høylar med over, ordentlig med over, fullkomlig han. Og så kommer folk her, og det er svitje god, og hva gjør han? Han blir ta kokar iver til honom. Han slær der, og han røyter der, og han forbanner der. Og jeg har ofta lyset det. Og altså kvett, hva så? Var det hans er sint? Når han var ytler torra sint? Og det var vanlig for god. Han drep ongan. Han slå ongan. Det finnes jo akkurat merke her, og han røyte ongan. Kanskje det mistet sin dra her. Hvert var det imot til det som du hadde gjørst? Da hadde jo klar på om det hadde ikke skulle giftet vi hadde noen konen. Det hadde du gjørst. Da hadde du svitje herran, og at det falt ikke kom atter blanda, og det hadde gift seg vi hadde noen konen som aller helst tilbøy og hadde noen godar. Og at her, skittene her skal li i kommer heim. Og han er øyn av profeten i Gamla testamentet. Han er øyn av bøkene i Gamla testamentet. Nehemia. Og så kan du spørre, hva var det her? Var det kjøttligt? Nei. At det var et iveskått av kærleiku til Guds. Hette er hennes falskene. Jeg tog oss halda hva du vilt. Jeg sier han hette det ikke. Hatt var en maur som elskar i god så nek, at hvordan kunne han hette det? Hei han ikke sett sitt løyve våa, brukt sine hals og sine pengar og alt. For det er byggt muren opp, og hei gjørst det hvert 2 år, loksåret. Whatever, det kan du kanna. Det er bare tal. Tror han ikke sier. Nei, han elskar i god, og han elskar i teg. Det øyneste som han er anstikt for, det var tørre skittig og anstikt og sint. La meg lese det. Nehemia 13, fra 23. Og i tøymen døven øysene så er jøter som hadde gift seg ved konen ur Ashdod, og ur Ammon og ur Moab. Og så dette feltet kommer atter til Jerusalem. Det hadde vært utlegg, nå kommer det atter. Og tar av bøten til av Holt, og til av Ashdods, og dottu ikkje at tala av jøtana male. Men samsvarande vi male kjøtt for en falskje. Og jeg strudde vi tøyr, og banna i tøyr, og slå av oss her av døymon, og sløyd av hare kjøtt døymon. Røyte tøyr. Og fikk tøyr å svørja vi god, siande, tid skulle ikkje djeva døtertykkare et sånn tørra, det var ikke at han høyt nå, Edla teka døtter torre at konun tikkara, edla til tikkara sjåls. Synda er ikke Salomon kongur av Israel vi hesen tinkun, minnast ikke skriftene, det var det som fikk Salomon kong, og alt Israel og sin dørd av fatla. At når Salomon kong var det bare nyr etter bakka, at det var det som fikk Salomon av synda. Han benkar Rættvísi nyr i etter falskje. Forstanda til det? Hever to nekkande gjørst det? Det har vi gjørst en 500 ferier. Så jeg kjenner til dette her, som Nehemia tåsar om her. Synda er ikke Salomon konger av Israel vi hesten tinkun. Tau middel mengar tjaur verda ungen konger lyka som han, som var hot elskaver av gode søgnun, og god gjør det han til kong i vrøtlen Israel. Hevast hetta,
sjálvt honum voldu utlenskar konur at synda. Sørst du? Hatta det som Herren gav meg. Han gav meg hatta. Ta. Mene blunda I, så sier Hellig Anden lett opp, og jeg sa tommelen for han nyer, og et vers luste, og ta I åpna I. Så datt jeg ned at her, jeg bi og gråt, bi, trutja viker. Det var anfekt av. Jeg av nøkrum som jeg har sett, her skal li på plass inn I kjeltene. Anlitt til anlits. Pastoren og tar eldstu her, stod om anlitt til anlits. Og bedre ikke gjøre Guds hus til en sirkus, og til en banka. Sirkus vi klovnen, jiglaren, danser, slagatjenten, ditten, datten, rockorkester, bla bla, røykshow, dytt, alt. Så kvar sletner, djevenu. Det var 2021. Så jeg har ikke stiv min fot inn her. Det kom fra munnen anda. Det kom ikke fra munnen kjøttet. Men så ble vi anfekt av avloppen I andan. Og en ære for ossene. Det var vi vujjante skåpen. Skåpen her skal inn. Det var et øylestro I ossene. Og et øylestro. Men at la knalla med nyer sort. Visste mig att så fick nevan och så för pratade vi en av som mannen han mötte mig han tog om förstanar och förde ner alla bräckorna och så blev hiva av det ut visste mig att så visste mig att med självsösen så fick jag nevan dit och datten har ni gammalt ett år här ösni att han att det var sagt han vi bildjande barme och allt det där han gav mig det här och på samma måte är la knä i universitet og Herren sier, lett Bibelen opp. Og så sa jeg tommelen for nyer. Og så stekket jeg midt av lesen, høyre kolonne. Og jeg åpner og leser det her, og jeg ønsker King James, nå det altså tittelførest. Høyre I Herrens år, tid som nøtra for I år I hans. Og det har jeg gjort. Jeg prætika høyla løyga. Og hetta som de gjør her fløytande øratvust. At alle tar eldste som I øynar strøy på stå til og spalte under til brennevinsball, atna brennevinsball og I bygdehusen. Og bygden satt og drakk. Og eldste røy med sjønshusen stå oppi av paddelen og salen og spalte under vi harmonikon. Men alt drakk og hårreist. Tar visste det var øratvis I sint, du tar det å komme atter I misjonshuset, da skulle Fölkje I misjonshusen kom og legge hender av instrumentene, så det kunne brukes til herrens nurslu og øysene. Jeg sier, hatta stod ikke modell til. Det skulle gjøre så vel og vende om. Og hva det sier, det minnes du ikke, det var temmelig herlige. Så det fløyte jeg tror. Og det holdt det ikke. Du tar elska og sunna synd. Tar elska og sitt syndaløyv, og tar vil det halda tog oppe. Det vil det da ikke legge fra seg. Tar elska og bygd huset. Og sånne harmoniko. Bruk harmonikona til Guds ro ikke bæra. Nå, det vil det da slett. Tar det heimen uisar. Tar vil det halda heimen, tar vil det være soler I Guds temple, og soler I Moloks temple I øysene, og I bygdene. Møyre Guds spotteligur fer man ikke være. Høyre Herrens år, dette var det som jeg fikk, høyre Herrens år, tid som nøtra for I år I hans, til gjerra brøver som heta og tikkun, som kasta av tykkun ut, for navnsmunds skuld. Okkun, hver okkun, vi som nøtra, vi som øttas Guds år, vi blev kasta ut.
som kastet dere ut for navn som en skuld, søtto, at Herren var durmettan. Herren var durmettur. Ja, det var et øyelig til halleluja her skal li. Alle hender på loft, prysa og prysa, til det fløyta jeg tror. Vi har målekunnen, men så, når det er 17, så helt man under i satans rujtje, vi som instrumenten, og man visste det var kjærst, men man ville ikke si nei. Det hadde gjør jeg ikke. Man kunne ikke være Rættvísur og si nei. Hadde gjør jeg ikke. Tog man blind av en falsk kærleiku. Man skulle elska öll, være alt fri öll, være allastand, gjøre alt. Det skulle det ikke. Så stender her, men han skal byrstas til tikkara frøye, og tar skulle skammast. Han skal byrstas til okkara frøye, vi som vil utlekka i, og ta skulle tar skammast. Hatt det som Herren gav meg da. Herren verger søgne,